Så her står det jo til deg. Så her, Tor Egil, du må jo ta den på. Du må ta den på med en gang. Nice! Vi skal inn til Oslo en tur og se på et objekt. Plukke med oss et objekt. Ja, det er høsten igjen, vet du, Stein. Ja. Nå er det flere år siden vi dro på høsttur for å hente en ny sykkel. Ja. Så ja, nå har vi sjansen igjen. Ja, for sist. Det viser seg at en gammel mann har glemt en original 59 i en kjellerbod. Ja. For sist vi dro og hentet den, var det jo midt på sommeren, og det var så sent som i fjor. Ja, det stemmer. Ja. Vi hentet jo sommersykkelen i fjor. Ja, så nå har vi drøyd den ute ved i september i hvert fall. Så har vi en ny Fjølsund før der igjen. Ja. Vi har alt enda. Ja, alt er på plass. Men det som er litt spesielt med den her, er jo at den er plukket i deler. Den er plukket i deler, ikke helt i bits da, men i hvert fall tatt av motor og... Ja, når jeg skulle remse opp hva som var tatt av på den i sted, så kom jeg vel bare til fem, for det er ikke så mange deler på de gamle tempoene. Nei, Ortvek en liten bit forskjellig serie, det vet du, der vi først henter, og så ser vi om vi får liv i det etterpå. Ikke sant? Så nå skal vi nå først ta oss inn til Oslo. Og se om vi får pella med oss alt som hører til, da. Ja, men det var en ekte Basse VM-hjelm som lå sammen med delene, som denne karen har sikkert hatt som hjelmen han har brukt til den sykkelen. Ja. Altså sånn halvhjelm, ordentlig sånn gammeldags pottehjelm. Ja. Den håper jeg er med i dealen. Det håper vi er med i dealen. For da kan jeg huske å bruke den til andre ting også, det vet vi jo ikke. Den skal ikke bruke til sånn snøskuterkjøring eller festkjøring med den lille kjelkatt. Rattkjelkehjelm. Bli rattkjelkehjelm, dette. Den skal ikke bli rattkjelkehjelm. Nei. Kjeller i Oslo. Barnfines i Oslo, det ser sånn ut. Barnfines i Oslo. Er. Se her, står det jo delen her. Er det ok at han filmer? Det handler på YouTube. Ja, bare. Se her. Se her, Tor Egil, du må jo ta den på. Du må ta den på med en gang. Ja, jeg regner med at den følger med, ikke sant? Jo, ja, det er bra. Nei, du må pakke ut av, så vi slipper både kapp på telefonen. Men, ja, jeg skal ha lys uansett, så det går ikke det. Jeg var litt liten til deg, kanskje. Ja! Basse VM. Ja. Husk at når jeg var ung, så ble jeg tuta hodet full av gode historier om Basse VM. Ja. Han var mester i Speedway. Ja. Døde jo av skaden til Speedway. Ja. Nå skal ikke du dø. Nei, det skal jeg ikke. Nei. Du skal heller ikke kjøre Speedway, tenker jeg. Eller hva? Innsikt i hvem han eieren har vært, da. Ja, han heter jo faktisk Lars Kjell, som vi tippet når vi så det stod LK gravert på rammen. Lars Christian var mer nærmere, kanskje der. Eller tenkte du Lars Kjell? Jeg sa det på vei innover, fordi jeg bare tippet, jeg tenkte litt tilbake i tid. Ja. Christian tror jeg var enda lenger tilbake i tid, for det er 2000 år siden.
men... Nei, det Kristus det. Nei, det var rett, det var Kristus det. Så, nei, men det viser seg jo å være eieren til denne sykkelen. Har kjøpt sykkelen ny ja. I 59. Ja. Ja, han har eid den siden 59. Ja. Men... Så la du merke til... I Ål i Hallingdal, og ja. Da stusser jeg litt på hvor i Ål i Hallingdal kjøpte dere nye tempoer. I 59. Kanskje noen av dem som kikker på som vet det også, kan legge en kommentar ned om. Ja. Så kanskje vi slipper å google selvfølgelig. Til og med datum, og ja. Også, hvordan den ble kjøpt ny ifølge den graveringen. Ifølge graveringen, ja. Det er helt riktig. Men en annen sak var jo at de refererte at de trodde sykkelen var på service, altså skal ligge med et hefte sammen med her, altså dette må vi jo sjekke opp. Ja. Men de refererte til at de mente at sykkelen hadde vært på service, eller at han eieren hadde tatt det service. Det tror tre damer. Ja, i 1999. Uansett så visste de at det var et eller annet som foregikk med den i 1999. Hvilket betyr at fra 59 til 99 så var det aktivitet knyttet til sykkelen i hvert fall. Ja. Ja. Og denne sykkelen har jo da et registreringsnummer, men nå husker jeg det ikke lenger. Nei. Det er F og 5-siffra. Men det skal vi vise dere senere. Ja. Men nå skal vi da hute oss tilbake ut i provinsen. Ja. Oi, der dro det forbi noe dritskummelt som vi ikke har ute til oss. Ja, det var jo lyseblått og langt og stort, men jeg synes det var så smalt i forhold til bussene våre. Ja. Men vi skal i hvert fall hute oss tilbake ut i provinsen, så skal vi få pakka ut av delene av bilen. Det blir bra det. Kje opp i hvert fall. Kje bra. Her er Biotex. Du får med mye rart når du drar på handel da, vet du. Ja, så noe jeg lurer på nå, det om det står dato noe sted. Best ja. Før. Og så, ja, og jeg... Jeg har fått til ferie og weekend da. Noak. Noak? Oljekanne. Det, Noak, var ikke det noe batteri? Ja, det er inget med. Kanskje det heter batterisyre? Ja, ikke mye. Her. Her. Litt X. De hadde X i 59 også. Ta og åpne og lukt. Dette gleder jeg meg til. Altså, det er synd at det ikke er lukt på film. Dette er lukta noe i nærheten av Aqua Elva eller noe... Den heter for øvrig Wild Musk da, så, ja. hvis du nå kjente at det skjedde noe i området på deg. At du ble litt vill. Vill i flette inn. Vill, så ser det ut som... Det er nesten så vi må... Først og fremst lærte jeg at X har drevet i litt annen klasse enn bare de små. Ja, ja, ja. Som jeg har pleid å se. Det er jo mulig. Se her. Dørhåndtak. Oi. Det... Messing. Det visste jo ikke du at du hadde bruk for. Nei, det visste jeg for så vidt at jeg hadde bruk for, men ikke nødvendigvis den. Hva er dette? Knivhylster, så sagt. Anders Lagen. Knivhylster. Har du noen gang sett en kniv som passer til hylster der? Granstrop. Nei, jeg har vel ikke det da. Hva med flaske Granstropo? Den passer på bagasjebrettet. Ja. Det er noe folk har en relevans. De hadde rim i 59 også, Stein. Signalhorn. Ja, det kan jeg. Biltemas signalhorn, da, vel og merke. Biltemas. Men det er ikke sikkert at det er signalhornet som ligger oppi der. Så nå skal vi se på dem. Neida. Her er skruer og deler, vet du. Ja. Og det er ikke, jeg er ikke så sikker på at... De treskruene. Det er en drev som har vært litt pusset på, ja.
På den andre siden så ser jo det drevet ut som et drev som ferdig. Ja. Ja, sånn ser et ferdig drev ut. Ja, det ser ut som det har vært slitt, ja. Ja. Det ikke mye motstand i de der. Nei. Ja, ja. Det kan fortelle om interessante historier. Men jeg lurer på hvor vi bruker den træskruen på sykkelen. Det dørhåndtaket. Sammen med messing, messingdørhåndtaket, ja. Men denne fjæra, den er festet til speilet. Ja, så det er den velkjente speilfjær. Speilfjæra, ja. Og det var bare på 59-tempoen. Jeg tror bare det var 59. Dette her er jo også, dette ser du faktisk på sånne gamle fjernsynsavisen og sånn, så ser du at dette her var også standard tilbehør, sannsynligvis for festing av sidebagger da. Ja, det er jeg rimelig sikker på at det er. I hvert fall til ski. Ja, hvor på ski da? Nei, nærmere Askim. Dette her tror jeg ikke jeg skal fantasere med om det må være her, men den tror jeg går i søpla. Ja, skal vi se. Her finner jeg avis oppi da, den kan vi jo få en dato ut av. Det er søndag 25. januar 1998. Ok, da er vi nærmere dette tallet 99 altså. Og da er nyheten. Hva er nyheten? Flere kvinner i ledelsen, altså jeg skulle tro det var i avis fra i dag. Antall eldre over 80 år. Ja. Ja, de er vel nå 100. Ja. Her er dette da. Det er en julelapp her. Ja, er det gave? Nei, 10-17 keisergul. 10-20 Y-20R. Dette må jo være noen malingskoder. Ja, hadde ikke ville ha satset på å bruke akkurat den. Den skal lakkes i keisergul. Her derimot begynner jeg å snakke om skruer som faktisk hører til sykkelen da. Det tror jeg ikke kan stemme. Og bolta og veier. Dette var det da en berømmelig gassveier, eller? Det er i hvert fall til å justere. Det kan være gass. Det kan også være klutsj. Det kan være hva som helst, egentlig. Sånn sett. Det ser ut som den har en sånn. Ja. Men dette er nok det originale hornet. Ja. Og ikke Biltemas utgave. Ja, så ikke bitihorn. Dette kan være mer bitihorn enn det som ligger oppe i den der Biltema. Men altså oppe i Biltema-eska så var det bare div. Ja. Så den tror jeg man bare skal... Og jeg bilte med eskene. Nå tenkte jeg på det der hornet som... Ja, det var... Horn, ja, der i sted som... Signalhorn. Nei, signalhorn, det var fra biltema. Og ja, det var det du sa, da man skruer oppi her, ja. Ok, men da finnes det ikke noe horn fra biltema her. Nei, men det finnes et originalt horn, da. Eller så kan jo det være biltema-horn, hva vet vi? Nei, kan jeg tippe det der originalt? Det er originalt. Her derimot var et drev her som ikke var slitt. Ja. Og her har du nummerskiltet. Se der, ja. F50-109. Men dette er nyproduserte skilt som nok også er fra... Det kan tyde på at han har tenkt i det denne her nå hadde vært på service. Ja. At han skulle restaurere sykkelen. Ja. Det her er sånn skilt, sånn forskjerm. Ja, forskjermskilt, ja. Veldig tøft. Her er jo et... Der er jo selve drevet, ok? Ja. Dette så jo bra ut. Ja, og her har det vært slipt på disse her mutterne, og det kan stemme med de så... Ja, at den har rett og slett... Han bytta drev på den, faktisk. Ja. Det kan tyde på noe med det der 99-fenomenet som vi hørte med om. Da er den nede gamle underbuksa. Jeg mistenker om at dette er en gammel underbuksa. Men fordi jeg er så spent på om det er mer av interesse her, ja, så tar jeg på den. Du er faen ikke helt riktig klok, altså. Nei, verst av alt er at det er et eller annet som sitter fast. Hørte den lyden der? Den går i søpla, den skal ikke undersøkes vesen. Nei, det blir ikke noe sniffeprøve på den. Nå gjør hva er den X-flaska i tilfelle. Ja, nå skjønner vi hvorfor X-flaska. Oi. Det var jo supergreit, det var bare en god gammeldags singlet. Dette er singleten. Så det er singlet som undis. 100% kotton, og så er det 10% av noe mer, tror jeg. Ja. Men her, Bosch. Ja. Den skal liksom ikke bare... Midt nede i alt dette undertøyet, så lå det en nydelig, helt ny tennplugg, ubrukt. Ja, den er ubrukt, men ikke uten feil og mangler. Kanskje ikke. Ja.
Den skal ikke kastes, det dumt, nei. Nei. Den vet du, den hører jo til deg. Den hører til den andre. Mm. Nå flere underbukser. Pass da for den. Neida, men hva sier du til 15 watts lyspære? Jeg sier ja takk forløpig, ja. Men det står at den fra Philips, og det ser ut som man hører at det mignonpære. Så. Ja, tenker at her har du muligheter til å gjøre business for sånne. Kan hende, dette ikke, kommer jo ikke til å produseres lenger. Lenger vet du. Det her har vi i luftburken. Ja. Det luftfiltret, det var noen greier. BT Norge AS Hydrosten, slenger og ledningskomponenter. Og her det en del skruer og bolter som nye. Hydroscan slenger og ledningskomponenter. Hva er det her da? Jeg vet ikke hva de hadde så jeg faktisk i stad. Kanskje det det? Det har vært sveisa å jobbe med da. Men jeg tror det kan ha vært nedpå, vet du, at den er knekt. Ja, men det så jo nesten som du hadde med styrekrona. Ja, det kan du fort ha. Den er litt sånn fett på den. Ja. Den er ikke enda mer fett, fordi jeg kjenner på papiret. Nå vi snart tom for batterier, så nå... Nei, da kjøper vi oss. Oi! Her har vi dem. Det skal jo være støttemper på sånne kjøretøy. Ja. Så hyggelig å finne støttemperen. Det tyder på at det begynner å ligne på en hel sykkel, tror jeg. Ikke nye støttempere. Nei, men jeg hadde forventet det på en 59. Nei, jeg hadde kanskje forventet at man var fra 59. Der jo gummin til fotpinnene. Gummin til den og fothvilerne. Mm. Sånne ting selger de jo nytt. Ja. Og spann på, ikke minst på Ekeberg. Så må der er det deler man ikke skal bare kaste fort. Ja, det var noen spacer da. Ja, det har vært, ja. Mm. Ja, den, den siste så ut som var fra noe annet, men jeg skal ikke kaste det. Nei. Artig. De hadde gule Note-it-lapper på den tiden. Ja, det er fra 59 den der. Ja. 63-422, det er sikkert kode fra den tiden der. Ja. Men la oss bare se. Bare. Men totaktig skal være litt lettere. Ja da, det ruller rundt der. Ja. Komp også. Det er komp, vet du. Ja. Det er trivelig. En imponerende greie er faktisk det der... Dette lille skiltet her med nummer, ja. Så det gir litt sånn følelse av klasse da, oppi det hele. Ja, det gjør det. 675. Nei, en kikk oppi pappasken med tanken. Først så synes jeg vi skal ta opp tanken da, så vi får sette litt ordentlig på den. Krommen er nok en anelse kjørt. Ja. Det eller det er lakken som er kjørt, og så er kronen helt i orden. Nei, for det er nipper overalt. Ja, det var. Men det var en litt kul tank da. Hva er dette for noe? Er det et handskerom til det å ha verktøy? Det tror jeg faktisk det er fort det. Kanskje det ligger verktøy? Ja, hadde vi et hjørne? Det skal vi ha. Hva tror du vi finner opp her? Ingenting. Men, hvis det ligger instruksjonsbok oppi her da? Det så er jeg veldig happy. Og så tenker jeg at det kan ligge noe verktøy i en sånn rull. Men det ser ikke ut som man har vært så innmari interessert i detaljer på sykkelen. Den ser litt slitt ut. Ja. Det gjør det. Selv om det er en eneiers sykkel fra den var ny til den... Men det vet jeg jo om sykkelen min som jeg har hatt ganske lenge, at det blir jo mindre gira på det her mikrovilikålet etter hvert. Det kan trolig være en sånn sammenheng. Men vet du, der hadde det. Oi! Nei, se her. Aha. Det var jo nærheten av det jeg akkurat nevnte, at ting kan ligge tulla inn i noe tekstil. Og litt ekstra. En ekstra vajer. Hva er dette for en ekstra lunte i tilfellet mot fjøreslig? Ja. Tannpirker. Det er rett og slett tidenes tannpirker. Ja, eller en golfpegg. Det er rett og slett en sånn nagle til byggebruk som han har hatt bruk for. Ja. Her vil jeg tro at dere tempofolk, dere vet hvorfor, hva var han her for noe? Leif Kåre? Ja, Leif Kåre. Leif Kåre hadde en sånn nagle
i tempoboksen sin. Det jeg enig, og det kunne ha for den som er tempo. Vi er sikkert å få greie på etter hvert. Ja. Vi skal finne men, det. Men bare smell en kommentar ned om. Ja. Så vi spør men, vi. Men dette, hva ligger den her? Ja, skal vi ta den ned på? Det er jo et fullt verktøy. Ja. Oi, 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 oi. Jeg må legge det forsiktig. Dette er originalt. Ja, i hvert fall har det vært originalt et eller annet. Ja, se her. Jo da. Her det, dette må vi se nærmere på når vi, ja, dette må vi se har litt god tid. Her lå det noe greier oppi her. Da. Se om det står øgelampen. Saksmotor? Det står saksmotor, ja. Made in Germany. Ja. Ikke dette gøy, da? Jo, dette gøy. Det var dårlig med de papirene som vi ble lovt, da. Den har vi ikke funnet inn, ja. Det er ikke noe skjema her, da. Ja, den er med full, er elektrisk anlegg, full harness på den. 32.011 hilsen tempo. Ja. Og... Fikk en liten DBS-følelse her. Ja, riktig, for dette er sveist på, vet du. Det er ikke sånn jeg klammer på det. Nei, dette her sitter... Det var ordentlige greier, ja. Sitter vi, men litt imponerende. Ja. En undik. En undik som det var mistenkelig lyder i. Altså, bonusen her er jo... Når alt kommer til alt. En pakke med Biotex. Ja. Der... Det er mulig sammen med dette her rundt øyne. Der har du det. Det henger sammen med undertøyet. Men her er det jo faktisk sånne Biotex-poser igjen. Ja. Så... Du husker jo sånne, for da sånne vi hadde på tur. Ja. Ikke sant? Da kunne du slenge i en bøtte med vann, og så kan du kunne la tøyet ligge i natta over natta. Ja, men så ble jeg sikkert kjemperent av det. Til ferie og weekend. Ja, og så var det jo det her dørhåndtaket, det skal han jo ikke glemme at han har fått med. Nei, det vet jo aldri. Altså, ja, nå har vi jo alle sett flåklippa. Så at den tempoen kan få litt en flåklippa-filling, det kan jo godt hende. Kanskje kan brukes på tanken til å lukke opp hanskerommet med? Ja, eller når du skal bytte fra høy til lavserie. Se for deg den. Ja, det betyr at vi lager en lavsnivåpånd da. Ja. På denne siden. Ja. Og så, minionpæra, det får man jo ikke så lett for tak i dag, så det er jo egentlig bonus. Ja, og vi vet jo ikke om det mange lavsnivåpæra. Nei, absolutt ikke. Sannsynligvis for øvrig ikke H4-pæra, for det er fortsatt en totaksmotor som skal drive dette lysanlegget. Så det er ikke lurt med H4 i det hele tatt. Og så hadde vi jo... Vi må jo ikke glemme at det er pant på flaska fra Gran Stropo. Ja, er det det? Ja, faen det. Det var ikke noe pantemerke. Det er en strekkode. Det hadde vært gøy å dra de butikkene og spørt. Og spørt. Som var foran for den. Og så hadde vi jo i Slira et slag. Jeg er litt usikker på hva den heter. Jeg er fortsatt usikker på hva den heter. Så... Jeg har sett noen sånne... Du, jeg vet hva det er. Jeg har sett disse her... Kannibalene på Bali og sånn. Nei, du gjør det alt for vanskelig. De på. Det ble veldig fokus. Det er ikke plassen min der. I forhold til det vi avdekket med undertøy, så har du jo et poeng. Ja. Men jeg tror at dette her... Det blir gnagesår også. Ja, det blir det. Men jeg tror at dette er første versjon av kornet i formen. For når du kjørte 175, og fikk så djævelst effekt på din, det var utrolig verdt en kone, og så er det 59. Ja, så det var bare å få horn i panna, ja. På den hvite hjelmen. Horn i panna kan være kaldt, så den trenger noe utenpå. Ja, ja, det kan fort bli kaldt. Og så synes jeg at toppen av kransekaka, det synes jeg jo er at du har fått med en auditolett X. Ja, men hvis den hører sammen med det undertøyet og det hvite teksten, så er det...